Det beste Emil med kveite om å ta med en kompis og bare ta kvelertak på han og bare kvele den ut og kjøre på med kompis nummer to. Samme greia, kvele han også til de tepper ut alle sammen. Men innimellom all kvelinga det deilig at kompisene kjører litt Johnson Baby og lover hele den veltrente kroppen og kjører litt en aromamassasje med rolige bevegelser. Bare unne seg litt make time. Unne deg litt make time du også.